Fy faen! Nei! Nei, nei, nei! Nei, nei! Nei, nei! Barnekaller du? Jeg synes han gjorde slett. Så det var en slett gjeng. Så det var flaut å se den knoteri deres. Ikke ta en runde til av din grana! Og mens de andre sier ut å forveksle paddling med en annen idrettsgren, nemlig rugby, tar Odal og ferdskrise et ekstra runde på overfloden. Odal, kan du hjelpe oss? Men hva i all verden er det som egentlig skjer? Har de gått på grunn? Nei, nå ser vi ut at Thunheimen har kommet seg i løs fra røkla. Han har fortsatt en sti, et fjellverdi. Og her kommer også Espedal, som har paddlet så mange ganger rundt seg selv, at han simpelthen ikke lenger vet hva som er foran, eller hva? Ja, og fasen!